P13. Dette er Radioresepsjonen. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjonen. NRK P13. Said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, but I sing of the baggage that we all adore. The landlord's daughter, the landlord's daughter. Skål! Skål! Pilsa Elias! Pilsa Elias! Rock, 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 rock. Hva har du glass i dag, Tore? Fatøl, asjetøl og skåløl! Og du, Bjørte? Jeg har bokøl, jeg har nikkøl og jeg har neiøl. Lånsåløl! Lånsåløl! Hva har du glass i steina? Jeg har Galliano. Normaliano og kjempebraliano. Det er kjempegøy. Det er utrolig komisk. Er det veldig, veldig. Si sånn, mer av det, det var morsomt. Ja, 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 mer av det. Ja, men jeg vet ikke om jeg trenger mer av det. Nei, jeg er på en måte mer enn mett nok. Mer enn mett nok. Velkommen til radioresepsjonen og til den brune, nedslitte puben nede i gata der du bor, nemlig The Mouse and the Donkey. En klassisk forsøk på britisk pub, men har blitt senest mer ut som Egon. Bare en jævlig utgave av Egon Steakhouse. Ja. Jeg synes jo ofte at det er veldig sjelden jeg er i London. Jeg ser ikke på London som min vennskapsby. Jeg føler ikke at jeg nailer London. Jeg har ikke skjønt London. Men de få gangene jeg har vært der, to i tallet, så synes jeg at de brittiske pubene virker som de norske pubene i slitthet. At altså den der charmerende slittheten som du egentlig snakker om, ja, nå, den føler jeg egentlig ikke alltid er til stede heller i London. Nei, men det er mer til stede. Altså en sånn The Mouse and the Donkey-aktig pub. Så feil, pub. Jeg ser ironi, selvfølgelig. Og, men en nedslitt pub i London er koseligere enn en nedslitt pub i Oslo. Jeg er helt enig i Steinar. Ja. Det er bare fordi du er der, fordi Oslo er en skitten gammel drittby, og ikke gammel nok engang til å være ordentlig gammel. Det er en stygg by, men vi elsker den allikevel, vi som bor her. Ja. Du er litt glad i Oslo, Tore. Ja, men bare fordi jeg har bodd der. Jeg hadde nok vært mye mer glad i Berlin og hatt sånne store øreringer hvis jeg hadde bodd der og elsket Berlin og alt det stod der. Jeg skjønner det, skjønner det. Bjørte, du er også her. Hyggelig å se deg. Ja, men jeg liker også Oslo veldig godt. Men du liker, men også London også? Ja, jeg elsker London. Jeg elsker, London. Jeg elsker alt det engelske. Jeg har vært i London kanskje 3-4 ganger. Ja. Men jeg skjønner ikke hvor er det man drar til i London, altså bortsett fra Trafalgar Square. Nei, man kan dra til Notting Hill for eksempel. Der har Notting Hill matters. Ja, det er masse fine steder, men jeg er ikke så... Hampstead Heath er jo fint. Ja. Men det er bare en svært parkområde. Ja. Jeg vandrer bare gat langs som alle andre nordmenn. Jeg gjør ikke noe sånn spesiell ting der. Men ikke noen markeder du kan anbefale? Ikke så jeg kommer på navnet på, nei. Nei. Campsuit Heath Market. Ja. Hva vil du kjøpe på et sånt marked? Er det på en måte en flettet veske eller en skinnjakke? Jeg går bare og ser på folkelivet. Gjør du det altså? Bare ser på folkelivet? Men jeg er jo det. Og så går jeg inn på... Ja, for det er sjelden jeg finner noe på sånne markeder. Ja, men siste gang jeg var på marked i London, da hadde de mye sånne humor-t-skjorter. Da var jeg veldig opptatt av humor-t-skjorter. Kjøpte en rekke med humor-t-skjorter der. Så det var gøy. Nå er jeg ikke så opptatt av humor. Don't drink water, fish fucking it. Den har jeg aldri hatt. Jeg har ikke hatt den. Nei, det var det jeg og mamma egentlig ville kjøpe til deg. Men så vet jeg ikke hvorfor vi ikke gjorde det. Kanskje vi ikke hadde råd, vi var jo fattig en periode. Kanskje t-skjortet var litt for mye av det gode for en fattig familie. Ja, det var Bad Mofo, tror jeg kjøpte i London. Den med Bruce Lee og sånt. Ja, den er mer kul enn morsom, er den ikke det? Jo, på en måte at jeg har Bruce Lee-referansen i orden, for å si det på den måten. Ja, så kult. Jeg elsker kung fu og alt som har med kampsport å gjøre. Jeg har også alltid elsket. Jeg husker når jeg på ungdomsskole så var det alltid snakk om kung fu. Da var det alltid snakk om at Bruce Lee han bare satte to fingre inn i øynene på deg og vippet ut øyeballene. Det har jeg aldri sett i film eller noe sånt. Nei, det er mye rykter om Bruce Lee som gikk på ungdomsskole rundt omkring på 70-80-tallet. Det tror jeg gjerne. Ja. Men det er jo ikke noe sånn at det er ikke noe som hindrer deg å stappe fingrene inn i øyehulen til noen og vippe. Nei, det er jo ikke et spesielt triks i seg selv. Nei, men jeg synes bare det er kult at det har på en måte navn på
på å si, eller at det er noe innen kung fu, da. Er det helt tilfeldig at du snakker om å vippe øynene ut av øyehullene, Bjørte? For, ja, nå er det helt tilfeldig. Ja, fordi det er jo Sankta Lucia-dagen i dag, og alle med respekt for seg selv har vært og sett et Lucia-tog på skoler eller barnehage, eller bare på et gamle hjem, kanskje, ja. De går i Sankta Lucia, jeg vet ikke. Nå er jeg veldig spent på linken til å vippe ut øynene. Ja, er du ikke det? For det, ifølge den researchen jeg har gjort på selve Lucia, hun var jo en martyr som, jeg husker, hun ble drept. Hvor kommer hun fra? Hvilket land kommer hun fra? Danmark. Nei, jeg vet hva, jeg har ikke gjort så mye. Jeg skjønner ikke helgen, dere. Jeg skjønner ikke helgen. Men hun er martyr, hun ble drept. Hun ble drept. Og var da ble en kristen helgen. Og det skal visst nok være sånn at hun fikk vippet ut øynene sine før hun ble drept. Altså, de tok dessverre at de ikke gjorde det etterpå, som hadde vært mye bedre for Lucia, da, ja. For men Lucia. Gøyere for historien at det skjedde før hun ble drept. Det er sant. Altså, de tok noen skjer eller noen vippet øynene. Det hadde jeg brukt, da. Det hadde jeg også brukt. Ja. Sånn, ikke sånn spiseskjer, men kanskje teskjer. Litt store teskjer. Ja, store teskjer med fin dybde, fin svei. Ja, tusen takk. Vi skal ha dilemmas i dag. Ja. Det er en av på en måte, hovedingrediensene i denne treretteren dere får servert her på P13 i dag. Ikke si god stemning, ikke si god stemning. Nei, ikke si god stemning. For det er bare god stemning. Mm-hmm. Forretten er på en måte hva skjedde i løpet av de siste 24 timer. Vi skal også ha stavmikser som er da desserten i denne treretteren. Var ikke det dårlig? Dere tar pause? Dere bare liksom tar pause? Ja, snakker om det. Nei, jeg synes det var så fint å høre på deg. Det var et kjempefint bilde. Og så er det vel sånn, ja, hva koster det du sa? Jeg har ansvar for hva koster det, og jeg har funnet fram til noe som... Det er mer mellomrett, da. Det er, slags, ja, det er mer en hvilerett. Det er bare sånn der, kjøkkenet vil gjerne gi dere denne. Så bare, oi, fy faen, for en bra restaurant. Ja, ja. Så får vi det lille ekstra. Fy faen, det er gratis. Det er bare gratis mellomrett. Er det forspill også? Det er, vet du, det har jeg glemt helt ut, som du pleier å si. Ja, skal helst men, glemme det, da. Men det har jeg egentlig... Jeg har ideen til hva forspillet skal være, men jeg har ikke funnet informasjonen. Men, du, men det som var kostet, det er ikke sånn hva kostet spesial med kilometer fra punkt A til punkt B, som Steinar fikk ganske mye kritikk for forrige uke. Det Steinar gjorde i forrige uke var at han hadde ikke funnet fram til noe som hadde en pris. I tillegg så ringte han til Per Ordry, la igjen en beskjed på telefonsvaren hans, og spilte av at han la igjen en beskjed på telefonsvaren hans. Det var noe, Steinar. Hvis Steinar ikke hadde vært her, hadde du sagt at det er noe? Nei. Men jeg er jo her, heldigvis. Jeg er jo her. Jeg tipper lytterne også. Jeg synes det var bedre enn bare å lage denne lyden. Kjempelenge. Ja, det er null, og 100 er bare at Per Ordry bare skal ha bare 700 000 for gården sin, og bare, hallo Steiner, hvordan går det? Ja. Så mener jeg at den ligger på rundt 7, kanskje. Ja, men jeg er ganske fornøyd med det. Det er noe. Ja. Jeg har valgt å ta noe som ikke har med jul å gjøre det helt tatt. Bare noe jeg egentlig lenge har hatt lyst til å ha i Hva koster det? Kan du si noe om det nå, eller? Jeg kan ikke skjønne hva det skal være. Du kan ikke si noe om tematikken, eller hva det handler om. Det eneste du vil gjøre, det har ikke noe med jul å gjøre. Ja, egentlig. Det er jo deilig for lytterne som sikkert er overøst med all mulig juledritt nå opp under jul. Jeg klarer ikke å se noe... Men kan du si det, hva slags, som jeg sier i 30 spørsmål, hva slags material, eller er det dyrerike? Plastrike, ja. Plastrik. Det tror jeg er mineralrike. Ja, det kan godt hende. Plastutvinning. Du tviler på det. Ja, plastutvinning. Men klarer du å lage et forspill også før vi setter i gang med... Ja, jeg skal klare det. Ja, supert, supert. Vi begynte med Nirvana og Lithium. Det er noe du kjenner til, Bjørte. Er det litium det? Jeg tror det. Ja. Er det det de har i Kongo som de voldtar kvinner og barn for? Det er kobolt. Det kan du ta når du har problemer i huet, sånn som du ofte har. Ja, litium, selvfølgelig. Nå er jeg med. Ikke putt litium i min elbil, takk. Hvorfor ikke? Litium brukes jo også i batterier. Ja, men det utvinner man jo i u-land og sånn. Ja, det er mulig det. Utvinner man batterier, er det så... Batteriutvinning av batterigruver. Så, hei, jeg fant en batteri, eller Ole Bobo, eller batteri. Og jeg fant en 9 volter. Åh, det er sjeldent. Ja, det er sjeldent kan du bruke rare lommelykter. Det er litium som man brukte i mobilbatterier. Det er det samme som hodemedisin. Ja, det lurer jeg på nå, altså. Hvorfor sa ikke Mykkeverdens gang det i talen sin da, at mobiltelefoner og litium er et stort problem for Kongo-leseren? Han sa mobiltelefoner var et problem også, eller teknologi, men nevnte også elbil, og da ble jo elbilhaterne selvfølgelig fikk blod på tann.
men han snakket vel om, så snakket han vel også om at det er viktig av og til å skru av mobilen og ta seg en pause. Ja, jeg regner med at Mukwege også har fått den beskjeden som jeg fikk her i forrige uke. Du bruker daglig 2,5 timer skjermtid. Ja. Mukwege, han sa også, det er veldig lurt å skru av lyden på mobilen om natta. Ja. Og ikke lade om natten. Det var bra. Ja. Som jeg lærte av Mukwege, det var forsiktig så ikke å skrudde ned lyden på alarmen som du har skrudd på, for det var også en eller annen merkelig grunn an. Så i dag så var det bare sånn... Ja. Det var flaks at jeg våkna i dag. Mukwege sa også at du bruker ikke noe mer batteri ved å ha mange programmer oppe samtidig. Sier Mukwege det? Ja, det er sant. Mukwege, det er ikke sant, men han sa det. Mukwege sa også at det er viktig å sette mobilen på sånn flight mode når du er ute og flyr. Jeg sier det. Og da snakker ikke om å fly ut på byen. Nei. Aeroplan. Mukwege sa også at hvis du skal filme noe, så legg mobilen på høykant. Ikke hold den rett opp, for det blir feil format. Og så merker jeg, vi hørte helt til slutten, sa samme Mukwege. Det er gøy! Det er morsomt! Mer av det! Den er jo gærningen. Fy faen, jeg grein under den talen. Jeg grein. Vet du, jeg lo. Jeg synes det var så morsomt. Nettopp. Og du onanerte, Bjørn. Ja. Mer av det, det var gøy. Ok, vi skal oppfordre deg til å sende inn dilemmas 1987. Glem det. rr@nrk.no. Dette er Smashing Pumpkins. Silver Sometimes. Sparantes. Ghost. Sparantes. Slutt. Sparantes. Smashing Pumpkins, Silvery Sometimes, parentes, Ghosts, parentes, slutt. Sparantes. Tror ikke du skal si det, Bjørte? Sparantes, slutt. Det er ikke så lett å si parentes, Ghosts, parentes, slutt, uten at det blir litt sånn klobbebabbe der, altså. Neida, det er mange S-er på en gang, det er kanskje ikke det. Men jeg kan skjerpe meg, jeg kan absolutt skjerpe meg. Jeg husker sånn ganske tidlig i radioresepsjonen, så var vi alltid opphengt i dette med at når det var parenteser. Unnskyld? Litt kardigan her? Nei. Det er litt grann kardigan på deg, altså, apropos tidlig jeg er her. Ja. Så kanskje du må slå opp i et RR-leksikon eller noe, for det er litt kardigan på deg, altså. Ja. Og er det det, ja? Ja. Nå husker jeg ikke det engang. Nei, det ser du, men det er fordi det var noe vi holdt på med før du fikk slag, så du husker ikke det. Ja, jeg husker ikke det som fikk slag. Det er at mikrofonen er litt lavt. Ja, sånn er. Shit. Det er som om du tror at munnen din er der hvor herrebrysten din er. Ja, det er det. Unnskyld, vi avbryter også. Nei, det er helt i orden, Men da snakket vi veldig ofte om, for ikke å si hele tiden, at det som sto i parentes, det var det forfatteren eller artisten tenkte. Ja, for å forklare de som da skal lytte eller lese hva det var forfatteren egentlig. For jeg skjønner ikke the puck av hva Silver Sometimes parentes Ghosts parentes slutt skal bety. Jeg tror at vi har hørt litt på teksten i denne sangen. Har du det? Og det jeg kan trekke ut av det er at jeg tror hele filosofien bak Billy Corgans tekstskriving handler om kule ord og kule aforismer. Ja, litt testing out a car in a highway lane. Ja, litt sånn som Dumb Dumb Boys. Det er bare masse kule ord, men jeg skjønner ikke helt sammenhengen. Nei, men nå har jeg også lært meg å sette pris på kule ord uten sammenheng. Ja. Jeg har skjønt at det er en egen kunstform, i hvert fall innen pop og rock. Men på pop og rock så er det er melodien, mener jeg, og det har vi diskutert tidligere. Jeg mener at dere var litt mer på tekst der, men jeg har aldri vært på tekst. Nei, ikke heller. Ah, okay, så melodien, nei. Noen andre kompiser som jeg har sittet på. Sikkert Rune og Jens. Sikkert, og de har veldig opptatt av tekst. Før hjerneslag så satte jeg litt mer pris på tekst. Nettopp! Eller press. Press. Så melodien, det er 90-10, synes jeg. Ja, det heter jo ikke Tekst Grand Prix, eller det heter jo Melodi Grand Prix. Det heter faktisk Eurovision Song Contest, men det heter ikke Tekst Grand Prix. Nei, Eurovision Song Contest, jeg tror det. Jeg likte det. Jeg likte det. Uskyldig, men morsomt. Jeg tror ikke det var noe støtende for noen. Støtende for noen! Da skal vi snakke om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer. Kan jeg få begynne i dag? Jeg tror ikke jeg har begynt denne uken. Cardigan på deg igjen, altså. Ja, unnskyld. Men det er litt, jeg har fått en hengemikk. Jeg tror det er det som er problemet. Hengemikk, tenker du. Nei, jeg ser det. Jeg ser det. Du har jobbet i radioen i 59 år. Ja, men det kan ikke være bilmekaniker. Dette er jo samme prinsipp som bordlampe. Ja, det er sant. Får jeg begynne, eller får jeg ikke begynne? Nei, dessverre, Tore. Fuck! I går så lærte jeg å seile.
Oh. Wow. Det høres ut som Alf Kranner, for han er skikkelig gammel referanse. Den eneste Alfen jeg tar, er den loddene fra verdensrommet. Preussen. Preussen. Preussen, takk. Jeg tror ikke han Alf, Alf Bjerke. Han, Alf Bjerke. Er ikke det han med tegnestiften, holdt jeg på å si? Tegnestiften. Nei, ikke. Han som maler, vet du. Ja, han som har litt, måtte, patenten på vannmaling i Skole-Norge. Ja, og han som ligner på Anonymous-masken. Ok, dette ble tøft. Ja, dette ble veldig tøft. Du lærte å seile i går, Tore. Ja, for jeg tenkte, jeg fikk en idé i går formiddag, tenkte jeg sånn, kanskje jeg skal begynne å seile om et sted mellom 3 og 11 år. Ja. Og da tenkte jeg, da må jeg lære det først, så gikk jeg på YouTube, for jeg har sett folk bygge hus bare av å eller se instruksjonsvideoer på YouTube. Men du har ikke bygget hus. Som hadde denne, denne videoen med å si sånn, hey guys, today I'm going to start sailing and learn how to sail. Det tror jeg faktisk han gjorde, ja, uten at jeg kan med sikkerhet, jeg kan ikke vitne om det i retten, men det tror jeg han gjorde. Det var hey en sånn guys, type video. Veldig, ja, det er veldig vanlig. Hey you guys! Og så var det da, fortalte han hvordan man seilte, så nå kan jeg det. Ja. Sette opp to forskjellige seil, og hvordan de fungerer, hvilke, hvor vinden kommer fra, hvordan jeg skal komme meg fra A til B. Men du kunne, altså, du kunne ut fra å sette en YouTube-video på hvor halvtimens tid? 25 minutter. 25 minutter, ja. Nesten en halvtime, det. kunne du liksom bare gått på Christian Radich og begynt å seile den, tror du? Ikke Radich! Ikke Radich! Men ikke Radich! Kapten Sabeltons sorte enkel og etterfor noe? Ja, den har jeg sett faktisk. Den ligger jo rett utenfor Kristiansand der i dette lekelandet. Og den, men der er litt mer sånn, de har en annen type seil hvor du bare puffes av gårde av vinden. Og det er på en måte... Og, slags... Ikke det hele konseptet med seilene? Nei, det er ikke det. Det er det man skulle tro at man puffes av gårde, men nei, det funker på en helt annen måte. Det er på en måte trykket mellom seilet og kjølen. Oh, ja. Det handler om at du skal presse deg fremover. Ja, nettopp. Og det, så jeg lærte det i går, så da skal jeg kjøpe meg en seilbåt, og så skal jeg seile rundt omkring i verden. Men hvor ligger den der seilbåtbutikken da? Seilbåtbutikken ligger på finn.no. Ja. Hva gjør du med liksom, side om side og radresepsjonen hvis du skal seile verden rundt? Det tar litt tid, det er inntrykk av. Ja, det tar litt tid før seilbåten er i orden også. Gjør de pappaparmen, vet du? Det kan jeg gjøre. Det kan, ja. Men det er mye som må ordnes. Du må kjøpe det. Jeg vet ikke hvordan man kjøper en seilbåt. Du har jo flagget i båt. Det fikk du av meg etter jul. Flagget, ja. Og ankeret har jeg fått av deg. Ja, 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 ja. Har og du har jo en sånn en reserbåt, eller hva det heter for noe. Å, ja. Vær litt forsiktig med hva du sier nå. Reser og reser. Jeg reser, men jeg har fått båt med den klarte du å kjøpe. Knopp heter det. Knupp. Men i hvert fall, og unnskyld for meg ikke kødd med maritimitet. Nei, men du klarte jo å kjøpe den på Finn, så kan du vel klare å kjøpe. Ja, det var faktisk ikke så innmari lett. Nei, faktisk var det litt krevende. Ja. Jeg var oppe på Hamar og hentet den, og så måtte jeg kjøre den. Det var mye styr i det, altså. Kan er det sjø på Hamar? Ja, det er sjø på Hamar. Det er ja, innsjø. Mjøsen. Norges største. Mjøsen. Mjøsen, ja. Kan du gi et tips til båtkjøpere som kjøper båt som har gått på ferskvann og som skal sette den ut i fjorden? Påfør bunnstoff. Ellers så vil hastigheten synke dramatisk i løpet av sommeren. Nei, er det sant? Ja, på grunn av alle køllene som fester seg under båten. Altså, ja, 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 ja. Skjeddende køller. Takk skal du ha, Tore, for veldig informativ og god siste 24. Noe helt nytt. Vi går videre til deg, Bjørte. Ja, jeg har jo gått litt inn i meg selv denne uken her og bedt om unnskyldning allerede til en ansatt på Deli de Luca, som jeg var litt skarp i tonen med. Har du sluttet å kjefte noe igjen? Nei, greien er at jeg må be om unnskyldning for noe som jeg gjorde i går også. Oi, ja, nei, for, Igor! Igor. Hæ? Hva gjorde du for i går? Nei, nei jeg var litt slem med Steinar, eller med deg, programleder. Var du det? Ja, ja. Er det hashtag MeToo, eller? Nei, det kan ikke jeg si noe om. Det må jeg eventuelt Steinar kjenne på. Hva, om jeg blir krenket? Ja, om du blir krenket, ja. Du kan jo bli krenket på vegne av Steinar, da. Ja, nei, det gjorde jeg ikke. det hadde vært altså, supersympatisk hvis du blir krenket av noe du hadde sagt til meg selv. Ja. Du blir krenket av noe du sa. Ja. Nei, men det er så krenkende... håper jeg ikke det var. Nei, det var bare det at vi, i går så satt vi og spiste lunsj sammen, og så sto solen, den skinte inn gjennom vinduet. Det var kraftig sol. Det var veldig kraftig sol også, ja, ja, ja. Ja. Men så kom jeg i skjede for å si at... skade til nyre trøm. Og si til Steiner at jeg måtte plassere meg rett og slett i skyggen av Steinar, ja. For solen den sto inn i vinduet. Som et skjermbrett. Som på rasshold nærmest. Ja, ja. Og da, jeg synes det var faktisk, jeg har jo ekstremt mye selvironi, 120 kilo selvironi. Men akkurat, jeg synes det var
5% krenkende. Ja, så kjente, det var godt å høre. Det er jo sånn, det er litt vanskelig for oss, ikke sant, å skille mellom privatliv og det som skjer på lufta. Ja. Men når plutselig der fedme-greiene skal være en sånn der rundt lunsjbord også, ja, da synes jeg det blir mye, men ikke mer enn 5-7%. Nei, men det er godt å høre, og jeg blir glad. 5-7% også er ganske mye. Jeg ber om unnskyldning, men det som jeg følte var det var jo ikke noe stygge motiver for oss bak dette her som ble sagt. Ikke, de sarte øynene ikke skulle få sol rett på seg. Rett og slett, men så kom det en hånlig latter fra noen andre medlemmer i resepsjonen da jeg sa dette. Og da følte plutselig, da ble det nesten enda verre. Ja, det gjorde det. Ja. Men du som skulle bedt om unnskyld. Ja, litt. Jeg kom aldri til å be om unnskyld, for det var ikke jeg som begynte å bruke deg som skygge for solen. Hva mener du? Hva synes du har vært mest støtende og krenkende? Er det å skygge for solen? Eller å bli kløpt i rumpa av Bjarte begge deler? Altså, å skygge for solen, alle skygger jo på en eller annen måte for solen. Ja, vi gjør så. Mer av at du skygger for solen, for det er spesielt når du gjør det. Jeg har lyst til å referere, dette er selvbrudet som går pipler frem igjen, jeg har lyst til å referere til Weird Al Yankovic, som hadde en parodi på sangen Bad av Michael Jackson, ja. Hvorpå han sier, sangen heter Fat, i stedet for, det er jo morsomt som selv, hvor han sier «And my shadow weighed 42 pounds». Ja, det er morsomt. Det er, når skyggen er tung, da er hun skikkelig tung. Det er rett over 20 kilo for en skygge, det er ganske tungt. Altså. Så, hva var spørsmålet? Spørsmålet var, hva vil du blitt mest krenket av? At Bjarte klyper deg i rumpa, eller at vi sier «Du skygger for solen og ler masse». Jeg blir mer krenket av at jeg skygger for solen. Og nå er jeg bare bonn, ærlig. Ja, da, bonn, ærlig. Det var gøy å ha den referansen, faktisk. Det blir liksom så rart å følge opp med den historien jeg skal fortelle, for det handler jo da om mat og overspising. Ja. Så klart. For jeg var på min lokale menybutikk i går, og da hadde de smaksprøver, ferske fiskekaker, som jeg synes er ganske godt. Ja. Fikk du tilsnakk av han, for det tok for mange? Nei, jeg tok en selv, og så ga jeg en til sønnen min, som også synes det var godt, så tenkte jeg, dette kan vi ha til middag. De var jo varme. De ha det til middag? Sånn der, ja. Eller kjøpe det i butikken. Her skal vi spise middag. Flere tallpirkere. Jeg skal spise med. Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg tenkte, jeg kjøper fiskekaker til middag. Det er jo en del unger og sånn, så jeg kjøpte 7 fiskekaker. Men har du ikke problemet, som jeg snakket om tidligere, at de svulmer opp som et lik som har ligget for lenge i vann, og blir bare sånn ballete? De blir litt ballete, blir de. Ja. Ikke på den seksuelle måten, eller underlivsmåten, men de blir litt rundere. Ja. Det skjedde også i går, men Skummakakka hurly. Jeg tror ikke jeg reiser rundt med dette her. Ja, tenk at du er 51 år og er med på dette her. Ja, jeg skal skaffe meg. Men hør på det. Hvor de går opp henne, flyter opp, mener dere at det har de... Svulmer litt opp inni. Ja. Og dermed da utenpå også. Selvfølgelig. Du vet når man finner et lik som har ligget lenge i et kjern, ikke sant? Ja, nå kjenner jeg meg igjen. Sånn, kunne ikke bare sette meg en gang. Men i hvert fall så tok jeg med meg disse 7 relativt store fiskekakene hjem. Og så skulle jeg servere til middag, så viste jeg at ingen som egentlig er spesielt glad i fiskekaker hjemme hos oss. Oh. Det er bare sønnen min spiser da en halv, og de andre bare, ja, jeg pirker litt bort i de. Kona heller ikke så glad i fiskekaker. Er det sant? Så det ble jo da til... Det gikk i kverna, som jeg kaller det. Kjøttkverna, som du kaller det selv. Fiskekverna. Altså. Fiskekverna. Så jeg gikk og nibla litt, eller momsa litt, eller hva som er greit å si, litt utover kvelden, og de ble borte til slutt i fiskekakene. Ja, spiste jeg helt på 8 stykker? 7. Nei, for jeg spiste ikke resten av de andre. Så urundtall av kjøp av fiskekakene. Ja, men det er jo jul, og det er jødisk... Ja, Bjørte, det er jo kjapt. Du er kjapt noen ganger. Men jeg må bare spørre, pleier dere å spise fiskekakene litt sånn tørre med noe til, eller har dere brun saus? Nei, hadde du det? Ja. Yes, det var spennende. Bernes og blomkål var litt enkel middag i går. Ja, det høres ikke særlig enkelt ut, men jeg regner at det ikke var en hjemmelaget bernes, eller? Du regner riktig. Du regner helt korrekt. På, ja. Etterpå så satt vi og så vi på julekongen, men jeg skygget da, for så ingen kunne se det. Det var jeg som ikke ser det. Se litt om det. Maximus! Ja, skulle vi bare... Ja, vi tror vi måker på. Nå skal vi høre litt musikk her. Vi skal høre Florence and the Machine. Dette her er Ship to Wreck. Greni-teamen NRK P13. Jeg er Øystein Greni, og i radioprogrammet mitt Greni-teamen inviterer jeg musikkelskere til å spille favorittlåtene sine. Så prøver jeg å snakke med dem om helt andre ting. Hva er det verste du har opplevd?
Hvis du kan snakke om det. Det var veldig generelt spørsmål, sånn livet på en måte. Jeg hadde egentlig tenkt å spørre deg om noe annet, men så tenkte jeg, nei, men det må jeg gjøre allikevel. Grenitimen med Øystein Greni. Hver søndag klokka 10 på NRK P13. Det var Øystein Greni og hans orkester, og låta hette Welcome to the Mountains. Bør jeg si Big Bang? Ja, det er Øystein Greni som er Big Bang. Ja, jeg tenker bare på Øystein Greni, at han er... mens far var på Greni? Ja, mens far var på Greni, og så fikk han sikkert et barn. Nei, jeg trekker tilbake alt jeg snakker på. Jeg tenker på Big Bang, altså, eller det er lenge siden jeg har tenkt på The Big Bang, når jeg har hørt Big Bang. For først så tenkte jeg, shit, hvorfor har de tatt det navnet så ekkelt, for det er så skummelt, det er Big Bang, som er liksom starten på alt. Eller, vi følger Thor og meg da, ikke deg, Bjørte. Du har vel noen andre teorier? Ja. En viss skjeggete herre som har startet det hele. Det er ikke noe motsigelser der. Er det ikke det? Er det ikke 6000 år gammel? Jo, men det er jo de fanatisk, ekstremt konservative kristne. Hva med dinosaurene? Ja, jeg tror på alt det der. Det tror ikke jeg på. Jeg tror Jesus jaktet ned alle dinosaurene og drepte dem. Jeg tror han voldtok dem først. Han dukte jo ikke opp for mange tusen og millioner år siden. I følge noen. Man kan tro hva man vil, ja. Men jeg skulle bare si at er du så gammel, Steiner, at du husker mens far var på Grini? Jeg husker så vidt det. Ja. Ja, det var i hvert fall svart-hvitt. Det var en fiksjons... Var det en film eller en serie? Det var en tv-serie, ja. En barne-tv-serie. Det var det? Ja, det var det. Som om en far som havnet på Grini under krigen. Han har oppført seg dårlig, da, siden han havnet på Grini. Antageligvis, ifølge noen. Og så setter du deg på Grini, og så skjerper du deg, og så kommer du ut igjen. Jeg tenker jo at hvis noen i familien til Øystein Greni, da, på Greni-siden, for eksempel da bestefaren, hadde sittet på Grini, så må jo det ha blitt kommentert av en av medfangene, eller Greni selv. Hva sa du hett? Greni, og så sitter du på Greni? Selv om jeg skjønner at forholdene var tøffe der oppe, men likevel, det må jo ha blitt kommentert hvis du heter Greni, sitter på Greni. De hadde jo masse humor, ikke sant? Hadde masse humor. Jeg hadde ikke klart å overleve. Kanskje mer på Greni enn på Auschwitz. Nei. Jeg hørte at det var enormt humor på Auschwitz. Mye galgenhumor, eller gassinghumor, som de kalte det. De kalte det faktisk det. Jeg skal starte ganske rolig denne ukens avsnitt av Hva koster det? Og denne gangen så skal det handle om førstehjelp. Det skal handle om førstehjelp. Og hvor mye skal jeg si nå i første avdeling av forspillet? Du kunne kalle forspillet og hoveddelen, kunne kalle det for førstehjelp og andrehjelp. Det ble faktisk gjort. Og nå i førstehjelp. Mer av det. Det var morsomt. Ja, men det er jo i hvert fall noe. Noen har prøvd. Det var det jeg prøvde å si i sted. Nei da, det var helt så viktig. Ja da. Nei da. Jeg sier alt det nå. Jeg er helt åpen igjen nå. Vi skal finne ut av hva såkalte første... 9 centimeter åpning er på det. Mer av det. Bra. Tekst var ikke så bra, men I try! Ja, bare balle på seg med humor. Vi skal... Jeg bare sier det rett ut nå. Vi skal finne ut av hva det koster for en gjenopplivningsdukke. Anne-dukken? Ja, det heter jo Anne-dukken, men det jeg har funnet fram til er ikke en klassisk Anne-dukke. Det er rett og slett en snøgg Ambuman Basic. Står det hvem som produserer den? Snøgg, ja. Jeg har ikke sagt det flere. Det heter snøgg, er det noe? Neida, snøgg Ambuman Basic, og det er den som du ser her. Det er bare en overkropp, en torso uten armer. Så er det da en ganske aseksuell, men da uten pupper og ikke så veldig pen. Hvorfor må de der dukkene liksom de du øver på, hvorfor må de uten armer og bein? Kan det ikke være en person da? Så får man litt sånn mer lyst til å liksom redde de også? Jeg tror nok det er to grunner til det. Det første er at det gjør de mindre mobile, det er mye å bære rundt på, og det andre er at mange vil da finne på å ligge med dukkene. Ja, men gjør det noe da? Ja, fordi da kan det komme... Køm i munnen og sånn, ja. Når du skal gi munnen til munnen, så er ikke det noe særlig. Ja, men er det ikke en mann da kunne komme køm i munnen på han også, altså? Hva sa du? Er det ikke en mann dette? Ja, men er det viktig her? Hva er det du sier? At ikke menn kan ha køm i munnen? Jo, det var ikke det jeg sa. Jeg sa det bare litt utydelig. Jeg sa litt... Det kommer til... Ja, bare, det er en mann, han kan ha køm i munnen. Nei, han har... Altså,
ha en munn, og du kan kømme i den, og det følger også med flere fjes, så flere kan slikke og vaske. Og sånn. Men ærlig talt, hvis de armene hadde hatt noen sånn oppblåsbare greier inne der, så kunne du, for det der ser jo ikke ut som en menneske, jeg har ikke lyst til å redde det der. Altså hvis det hadde kommet over en bilulykke, og det bare ligger en fyr uten armer og bein, så ja, ok, han får vente til jeg har reddet de med armer og bein. Men alle har jo sine drømmedokker der, Steinar. Så det er jo bare det, alle sine drømmedokker, hvordan skal se ut hvis du skal bli motivert og gjenopplive noen. Nei, og jeg må også si en annen ting som jeg synes du egentlig setter fokus veldig bra på der, Steinar. Du peker ikke på meg. Nei, jeg peker på Steinar. Og det er at du sier at du får ikke lyst til å gjenopplive denne, og det er heller ikke lystbetont dette med gjenopplivning. Det er noe du må gjøre. Du har en plikt for å hjelpe dine medmennesker, uavhengig hvor døve de ser. Men hvis du kommer i en trafikkulykke, og du blir en slags skadestedsleder, som er min store drøm, er å bli skadestedsleder på en trafikkulykke, og si sånn, du kommer til han, sjekk han, så vil jeg... Da er jeg lystmotivert. Ja, men da, hvis det ligger en fyr uten armer og bein der, og som er hardt skadet, og det ligger en fyr med armer og bein der, som er hardt skadet, så velger jeg han som har armer og bein først. Ja, men det er jo naturlig, fordi du tenker at han står ikke til å redde, han som har mistet både armer og bein. Nei, men altså, det er en handicappet fyr fra tidligere. Åja, nei, det var en annen ulykke, dette her. Ja, men likevel så vil jeg sorterer jo handicappet under vanlige menneskers. Ja, det er det jeg sier. Ja, men det er helt riktig. Ja, ikke at de gjør det der ute, men det er altså akkurat i den situasjonen der, det er vanskeligere for han som bare er torso og hodet, enn han som da, ja. Men jeg har nok noe med plassbesparelse å gjøre, for du kan også kjøpe en snøgg Ambuman Basic 4-pack. Har du fått fire stykker? Det er riktig, og det er litt billigere da enn å kjøpe en og en. Men det vi skal ha i forspillet er jo da med dette med førstehjelp, vi må jo vite hvordan det fungerer, og hva ligger det på nå om dagen? Ja. Rasioen mellom innblåsninger og hjertekompresjoner. Hva ligger det på nå om dagen? Jeg husker da vi så på Baywatch i gamle dager, så var det 5-1, og så var det oppe i 16-5, eller et eller annet sånt. Det har vært mye spennende der. Og hva tror du rasioen ligger på nå om dagen, Steiner? Jeg tror rasioen ligger på 32. 32. Bjarte, hva tror du rasioen ligger på nå om dagen? 12-1. Altså hjemmeseier. Ja. Det er ikke vi har gjort det på sitt sånn. Tottenham Everton 12-1. Da sier jeg Ipswich Wolverhampton 32. Kan du flere brittiske fotballklubber, Bjørte? Ja, ja, ja. Everton? Kan, Chelsea? Det har jeg sagt allerede. Chelsea? Everton? Jeg har sagt Everton. Arsenal, Manchester Ipswich. United 12-1. Hva er det minst kjente engelske fotballlaget du kan? Stoke. Ja, Stoke er kjent. Stoke er ganske kjent, ja. Stoke. Queen's Park Rangers. Det er superkjent. Du taper nok denne, men du vinner nok førstehjelpsdelen, for det er riktig. 32 er det vi ligger på nå. Nei, er det 32? 32. Så du må nok bare gønne på før du begynner å blåse igjen. Den blåsingen, Bjørte, tror jeg blir mer. Det kommer til å bli borte. Det her, er det ikke sånn også at man ikke skal blåse i begynnelsen, man begynner rett på hjertet? Ja, man skal begynne på det andre, ja. Men det, jeg bare tenker, når det er så høyt tall, så tenker jeg kan lettere komme ut av telling. Det er ikke noe farlig hvis du trykker 32 ganger, er det det? Nei. Nei, men du skal helst, er det ikke i rytmen til Staying Alive med Bee Gees? Ja, ja, det er vel noe sånt nå, ja. Staying Alive, Staying Alive. Det er den rytmen. Shit, shit. Visste du det, Bjørte? Nei, jeg har hørt det i fjernen, men jeg husker vi diskuterte den gang, mens jeg mente at vi skulle... Hørt i rytmen av Staying Alive med Bee Gees. Mer av det, bra, bra, ja. Så det var forspillet egentlig, og så skal vi da gjette på finne ut av hva koster en snøgg Ambuman Basic, og vi skal også gjette på hva koster en snøgg Ambu Baby Basic. Ambu Baby? Ja, det er en babydukke som du også kan, du kan jo ligge med den hvis du vil, men det synes jeg er å gå for langt. Rett og slett. Ja, da ble du krenket. Jeg lufta det selv, og jeg ble krenket av det selv. Kan du skifte fjes på den også? Det her, følger med fem fjes, men det er... Fem fjes har jeg badet etter. Men det som er kjedelig med babydukken er at alle fjesene er like. Ah, shit, det var ikke bra. Kan du skifte... Nei, jeg orker ikke å si det. Nei, du kan ikke skifte det. Skifte bleie? Men, nei, skifte bak. Det som er bra, Steiner, er at babyen, den kommer i full... Den har med bein og armer og alt mulig. Den har det, ja. Men, altså, ikke noen kjønnsorganer? Det vet jeg ikke, men du skal jo faktisk... For da mener du at du må ikke begynne å blåse inn der, så sier instruktøren, nei, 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 nei. Det er bra du gikk på kurs. Men du vet jo at på babyer skal du blåse over nesa også. Nesa over. Ja, det er jo ikke stor munn, Bjørte. Ja, ja, ja. Uten problemer. Absolutt. Jeg er veldig stor kjeften. Nei, jeg tenker at vi nesten må gå videre. Ja, det er veldig koselig. Det er lenge siden forspillet har vært i 9 minutter. Det har det. Vi skal til neste låt som er Ellie Goulding og Close to Me. Even though we both know we're liars and we... Brakke, kirke, klokke, dansesko og pil. Brukt sykebil. Hijab, hest, runke.
kokeklut, vaskefat og stil. På tur til Kiel. Hva koster det, hva koster det, hva koster det, min venn? Ikke vær i tvil. Hjertelig velkommen til Hva koster det? Gjenopplivningsdukke special edition. Ambuman basic. Hva er special edition med det? Jeg vet ikke. Men nei, ofte så er det sånn der. Dette er en special edition M-kuler som bare kommer i limited edition. Både ja, special og limited. Hvorfor? Hva skal jeg med limited edition M-kuler? Nei, det trenger jeg ikke. Snøgg Ambuman Basic er en ny og forbedret treningsdukke som er utviklet for å oppfylle alle krav til HLR-trening. Dukken har en anatomisk korrekt torso som gjør det enkelt for brukeren å trene på plassering av elektroder ved bruk av automatiske defibratorer, AED. Ambuman Basic gir også en optimal trening av brystkompresjoner i kombinasjon med realistisk ventilasjon, enten ved munn til munn, munn til nese, ass til munn, eller ved hjelp av ben. Nei, det er ikke greit. Rassør! HLR, det er homofile, lesbiske og ranspersoner. Ranspersoner, det er riktig, Steiner. Egen indikator viser korrekt kompresjons dybde og ventilasjonsvolum. Og jeg må bare si en ting for å korrigere meg selv litt, grann. Ja. Og det er at den dukken som du etterlyser, Steinar, den har de faktisk hos Snøgg også. Med bein og armer. Det er en Snøgg Ambuman Advanced, og det er en robust og slitesterk treningsdukke, og den har den siste, det er den siste vræl, men der vil ikke Snøgg oppgi noen pris. Der må du ta kontakt med Snøgg for å få pris. Og det orker ikke jeg begynne med. Det hater jeg å ta kontakt med folk for å få pris. Og det som kunne endt opp med å skje da, var jo at jeg ringte til Snøgg, la henne beskjed på svareren deres, og det ble hele innslaget i dag. Det hadde ikke vært noe kult. Nei, så jeg lurer... Hadde det vært Per Ordrud som hadde fått jobb i Snøgg, så hadde det vært litt gøy. Ja, ja. Det jeg lurer på er da altså hva en Snøgg Ambuman Basic koster, og jeg lurer også på hva en Snøgg Ambu Baby. Det er altså en naturtro liten baby, og det ligger en smukk ved siden av på bildet. Oh, det var kult å følge den med, tror ja, du, eller? Ja, for det tror jeg er viktig å få ut av kjeften på ungen før det begynner å blåse. Ja, sånn, ja, ja. Det man skal gjøre, vet du, Bjørte, før man begynner å blåse, er å fjerne alle fremmedlegemer i munnen og svelg. Ja, men tenk, eller at hvis du lot smukken stå i, og så blåser du i baken, og så får du smukken til å sprette opp. Det er morsomt. Ja, men jeg liker det. Det er gode bilder. Ja, det er en jævlig kul. Det er ikke ha-ha morsomt, men det går inn i evigheten som en sånn der legendarisk kommentar fra deg. Bare at det går inn i evigheten. Kjempe på for meg. Ambuman Basic, altså. Og det, jeg må bare si... Hva vil jeg si? Ambuman Basic. Det er jo ikke noe ordentlig hint, men det er altså det minst runde tallet jeg noensinne har sett. Urundt tall? Altså, det er så urundt, så det må være en kalkyle, og det er ikke noe ja, lureri her fra Snøgg sin side. Ja, da gjetter jeg på et veldig urundt tall også. Ja. Og så spennende her er jo, tror dere denne babyen er dyrere enn Ambuman Basic? Nei, eller billigere enn Ambuman Basic? Nei, det er kanskje den er dyrere. Jeg vet ikke. Men ikke siden du stiller et spørsmål på den måten, så tror jeg den er dyrere. Ja, så bra. Bare tuller med det. Eller dårlig, det spiller ingen rolle. Det virker som begge har svart ganske greit for seg. Ja. Vi skal bare gjette på Ambuman. Nei, begge to. Ambuman Baby også. Åh, ja, shit. Det er derfor dette er special edition. Ja. Det var det, stemmer det. Åh, ja, for jeg trodde du hadde sagt det. Men jeg har fått drypp, jeg da. Ja, begge tallene er urunde. Superurunde begge to, ja, og de ligner ikke på hverandre. Trenger ikke gjette med urundtall. Det er ikke noe viss i det. Jo, men det er mye gøyere å gjette på urundtall. Kan ikke du gjette på urundtall? Jeg kommer ikke til å gjøre det. Si det er en del av reglene. 30 000, er det sånn du gjør det? Ja, for jeg tenker at det er veldig lett av det. Urundtall, da. Urundtall, da. Det skal være morsomt. Lenge på 123 kroner, så har du urundtall. Ja, det er sant, ja. Bjørte, hva tror du en Snøgg Ambuman Basic koster? Jeg tror at den er ganske dyr, jeg. Mm-hmm. Sånn at, for det er kanskje noe sånn teknologi inni den. Det er teknologi inni den, ja, det er akkurat sitt jeg leste opp. Derfor tror jeg, ja, men jeg hadde forventet mer teknologi okay, enn det du leste opp. Ja, du tenker på Ambuman Advanced, du nå, det er ja, norsk teknologi. Jeg tipper på 18.123. 18.123, Steiner. Damn it, det var mye. Jeg tipper det er litt billig. Jeg synes ikke de virker imponerende i det hele tatt. Nei, jeg synes, ja, men jeg har jo operert på disse dukkene selv på førstehjelpskurs i Speideren, og det virker ikke imponerende. Nei. Det virker ikke imponerende greier. Men det er jo ikke noe IKEA-skitt heller, så det må jo koste noe. Det er litt mer sånn... Snøgg som moro er over det IKEA begynner å lage gjenopplevningsdukker. Ja. Jeg tipper altså denne mannen da. Ambuman Basic, sier ikke flere ganger. Nei, det er digg hvis du ikke gjør det. 3873 kroner. Det betyr at Steinar baby. Har... Baby. Ambuman... Ja, men hva, ja, jeg bare sier det. Nå sa du Steinar. Har han vunnet det tapt? Jeg tror han har tapt deg. Vi får se da. Ja. Ambu baby, hva tror du det koster, Bjørte? 12.123. Steinar.
Jeg tror 4123. Ja, det betyr at Steinar har vunnet begge gangene. Shit, shit, shit. Da er ikke mye teknologi inn i det, altså. Nei, nå er det nok Amberman Advanced hvor teknologien virkelig ligger. Men hva koster de? 6471 kroner for en snøgg Amberman Basic, og for en snøgg Amberman Baby 7834. Nei, skyt meg! 7000, det er mye wow. mer det. Det er mye mer. Men jeg hadde aldri gitt det for deg. Her, Bjørte, hvis du lurer, dukken, og babydukken leveres i bærekoffert med 5 stykk ansikter og 100 stykk hodeposer. Så den kan du bortføre så mye du vil. Og 500 stykk anusåpninger. Ingen anusåpninger. Nei, men det betyr jo at du antageligvis kan, hvis den baggen er tilpasset, så kan du jo stikke med andre sine babyer. Det er helt riktig. Det er en babybag, rett og slett. En hver bag er en babybag, hvis den er stor nok. Det er så godt sagt. Kommer du til å gå inn i historien? Du burde gått rett i låt etter den. Jeg sier det igjen til, så går vi rett i låt. Ja. En hver bag er en babybag, hvis du får plass til en baby. Jeg har ikke pakket inn noen ting. Det var Vi blir hjemme med nummer 4, number 4. Og som du sa under sangen her, Tore, så sa du Who does number 4 work for? Ja, det er sa mange det var lag. Morsomt. Det er på en måte både en popkulturell referanse til nåtiden, altså nummer 4 er jo på vei opp som poporkester her i Norge, i tillegg til at du refererer til Who does number 2 work for fra den gamle Austin Powers-filmen. Om det var toeren eller eneren, det husker jeg ikke. Ja, det er vanskelig å si, altså. Det er jo, det er en misforståelse der, fordi Austin Powers tror at noen snakker til anus mens man er på do. Kjefter på sin egen anus, kjefter, ja. På en måte. Who does number 2 work for? Og sånn. Ja. Veldig, veldig pubertal humor. Passer midt i blinken for oss. Ja, for ja, perfekt, ja. Så, ja. Det var gøy at du sa. Men det sa. Viser jo også litt hvor sammensatt jeg kan være. Jeg kan lage de mest komplekse komiske vrier, og jeg kan også lage de aller plumpeste og enkleste. Så, ja. Sånn sett er jeg super å si. Tusen takk for det. Takk for det. Jeg ser jo for meg at number 4, altså man har faktisk flere hull på kroppen sin. Altså at man også klemmer ut avføring fra nummer 4. Ja, det var jo sånn som jeg har fortalt tidligere at min guttegjeng da jeg gikk på barneskolen trodde at kvinner hadde et urinhull, et fødehull, en skjede og en anusåpning. Ja, det er jo fire hull. Ja, det er kjede. Kanskje de jentene i nummer 4 også trodde det? Kanskje det er derfor de har kalt det nummer 4? Kanskje det er derfor at de har det, at det er derfor de har kalt det nummer 4? Ja, ta meg fireren liksom. Ja, det kan godt hende. Og jeg synes du tenkte jeg snakket om at om de vet at de har fire, eller de har funnet ut at de har fire. At de kanskje ikke er klare over at det er fire hull. Ja, de er såpass unge. Ikke i fireren. Ikke i kveld, Odd, som er referanse til en annen norsk film, hvor Pia Kjelta skal bli tatt i anus av en annen norsk skuespiller. Nei, vil, han som er bak vil det visst nok. Ja, så sier hun ikke to er nådd. Nei, ikke rumpa, tror jeg. Ikke rumpa. Der er ikke navn nummerering av hullene, nei. Og så er det vel hennes ex som vil ta henne i rumpa også. Ja, er det det der? Ja, det tror jeg. Ja, men altså, den spiller jo en annen person da. Ja, det vet jeg. Han, jeg vet det. Men tror du han tenker at det er min... Vi blir over sammen da, antageligvis? Nei, det var det ikke. Nei, tror det ikke. Du Pia Kjelta var glad? Hvilken film er det til lunsj? Det er ja, lunsj, jeg tror det er lunsj. Tror dere at da filmtraileren til lunsj kom, og de klippet ut akkurat den bittelille scenen der hvor Pia Kjelta ser bak på en fyr som skal liksom ta liggemønne bakfra, og hun sier ikke rom på at hun var glad for at de valgte akkurat det klippet? Jeg tipper nei, og jeg tipper at veldig mange også i filmselskapet ble overrasket over at det ble tatt ut, for det er på en måte ikke essensen i filmen, det er bare en morsom liten, altså jeg nesten sier en liten blooper, kanskje det var noe Pia fant på der og da. Altså, lunsj har dessverre gått med hus på, vi har ikke fått sett den. Altså, jeg tror det er veldig mange ganger. Ja, det har jeg. Ja, men jeg også kjenner meg igjen. Ja. Men jeg skulle ikke forundre meg om det er bakmenn eller bakkvinner bak i dette tilfellet bakmann. Ja. Akkurat det. Som har spekulert i at dette er nok noe som kan fenge en del av befolkningen. Faktisk, ja. og trekke folk til kino for å se hvordan det gikk da hun fikk han eventuelt i rumpa. Ja, men det er jo rart, for hun sier jo ikke rumpa. Ja, men det respekterer det, vil si ikke rumpa. Ja, ikke da, for det var ikke da. Da var det andre tider da. Da respekterte ikke det da. Ja, man respekterte ikke det da. Man gjorde det. Det er Blurred Lines, som er en annen kjent låt, hvis vi snakket om låter. Vi gjorde det, snakket om artister. Og jeg trodde du mente den krigsfilmen Thin Blurred Line. Thin Blurred Line, det er morsomt. Det er gøy mer av det. Du kan også lage komplekse vitser med masse dybde. Men de fremstår ikke så komplekse når de kommer fra meg. Vet du hva vi skal nå? Nå skal vi egentlig dilemmas. Åh, shit! Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søk problem til? Nei, fy faen! Faen, det er vanskelig, ass. Nei, jeg må tenke litt på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 I radioresepsjonen! Hei!
Kanskje du har lyst til å begynne dilemmasen i dag, Kjøstis? Jeg har mega lyst til å begynne i dag. Første innsendelse kommer ifra dette synes jeg er morsomt, jeg må bare si det. Nå er spett. Jimmy Carters vein. Det er ikke så galt det, faktisk. Den er ok, altså. Ja, der er vedkommende tenkt. Ja, det er veldig gøy. Og så er det faktisk også et veldig gøy dilemma. Men skulle du ønske at han het Jimmy Charter? For det hadde jo vært det. Hadde vært gøy, President Charter. Ja, men Carter Svein, det er jo litt, ja, litt gøy. Det er litt gøy. Ja. Ok, hør gutter. Lede et børsnotert selskap som en familie, eller styre familien din som et børsnotert selskap? Jeg skjønner ikke hvordan du umiddelbart tenkte at dette her var morsomt. Og det synes jeg jo kjempegøy. Ok, følg godt med. Ja. Lede et børsnotert selskap som en familie, eller styre familien din som et børsnotert selskap. Og hvordan har du da tenkt det? Ja, det er jo det jeg har tenkt. Er jo at jeg tenker at i utgangspunktet så er det jo helt katastrofe å lede et børsnotert en familie. En stor familie. Å lede en stor familie som et børsnotert selskap. Mm. Det er børsnotert, er det så viktig? Ja, for det er litt andre regler som gjelder. Okay. Det er et ASA, dette her. Ja. Okay. Så da må du, det er veldig strengt med forhold til regnskapsplikt, og er, du må jobbe veldig mange ansatte der, tror jeg at du må ikke det da? Nei, men det jeg tror ikke vi skal trenge å tenke på antallet, for jeg tenker at hvis man leder et børsnotert selskap som en familie, så da tenker jeg, da går selskapet til helvete. For da sparker du sønnen din. Ja, så lar du alle få gjøre hva de vil. La oss si, jeg liker å eksemplifisere litt grann. La oss si at det er Black & Decker er selskapet. Mm. Ja. Det er selskapet du skal lede da som du leder en familie. Ja. For eksempel, og da er det sånn... Så kommer du da konsernsjef i Black & Decker, hvis det heter det da. Ja, det er klart det er konsernsjef. Black & Decker har en egen konsernsjef. Ja. Og da er det sånn at du ser på de ansatte som barn da, kanskje, og så han som er lederen under deg er kona di, på en måte. Ja, men du behandler de som det, eller de vil oppføre seg akkurat sånn som de vil. Nettopp, så de vil ikke, de begynner å grine, for eksempel, når du skal spenne dem fast i set i bilen. Jo, det kunne de jo gjøre, hvis... Men her er det jo familien som blir behandlet som et børsnotert selskap, for eksempel, eller om andre veien. Altså, hvis det, noen i det børsnoterte selskapet ikke finner vottene sine, så sier de sånn, ja, da får du bare fryse på fingrene, da. Er det sånn det blir? Ja, det er det vel. Ja, topp, ja. Men jeg tenker jo at hvis det børs, eller familien blir behandlet som et børsnotert selskap, så regner jeg med, da er det jo antageligvis månedlige, eller kanskje til og med ukentlige familiemøter. Ja. Generalforsamling. Ja. Ikke sant? Og så kan du risikere å få sparken. Ja, det kan jeg risikere å få sparken. Sånn, vet du hva? Du har oppført deg så dårlig, du sover ikke gjennom natta, så du får sparken. Ja. For 3 måneders oppsigelsestid. For meg er jo egentlig det å drive familien som et børsnotert selskap mitt aller ytterste ønske. Mm. Ja, ikke sant? Jeg har jo tidligere omtalt familien som familien AS. Ja, man har det. Ja. Og så tenker jeg også da at hele familien er generalforsamlingen. Alle har kanskje ikke like mye stemmerett her. Nei, det er vel du eller din kone som har mest stemmerett? Ja, men vi sitter jo der i styre, ikke sant? Ja, jeg sitter i styre og er styre for menn eller kvinner. Og så kan jeg sparke de ungene jeg ikke vil ha der lenger. Ja. Nebemannene, som jeg vil kalle det. Du må jo ansette nye unger da. Det må jeg gjøre, men det kommer jeg ikke til å gjøre, for jeg trenger ikke så mye. Men det er ganske, for det å da sparke, eller altså ekskludere barn fra familien, er ganske mye drøyere enn å sparke en ansatt i Black & Decker, på en måte. Ja, men du har jo veldig godt stillingsvern i Norge da, så de er jo ganske trygge, de barna, sånn sett, hvis ikke de gjør noe graverende, liksom, men hvis firma ikke går, bra, så må du eventuelt kutte i ukelønn for å spare. Ja, da vil kanskje børsprisen, altså aksjeprisen, gå opp igjen, for en hard leder. Nei, jeg ville definitivt styrt familien min som et børsnotert selskap. Jeg tror jeg faller ned på det, altså. Ja, i samme faller ned på det. Det var kanskje ikke så bra dilemma som jeg så for meg. Det var litt komplisert, men jeg synes vi klarte å løse det ganske fint. La meg dra det i enklere retninger, for å si det på den måten. Ja, okay. Og dette her er fra Guggen. Hei, Guggen! Hallo, Guggen! Høres som en kompisen til Jukke, dette her. Ja, de gjør veldig det. Og han skriver, alltid pisse på deg når du viser pass, eller alltid vise pass når du pisser. det var enkelt. Det er vel enkelt. Altid pisse på deg når du viser pass, og man viser jo pass utrolig sjelden. Ja. Men når du først gjør det, så er det en situasjon hvor det passer superdårlig å pisse på seg. Ja, det pisser utrolig dårlig, for å si det sånn. Ja, det pisser dårlig, altså. Men hvem er det du må vise passet til når du pisser? Tollvesenet. Ja, det er en politimann som sitter da der, altså politimyndighet som har ansvar for passkontroll. Men hvorfor kan det ikke være dere? Bli med, Steiner, på du, jeg må bare pisse litt, så viser jeg deg passet. Ja,
Nei, det må ikke være sånn at det må være en polititjenestemann hver gang du skal tisse. Nei, det går jo ikke an. Det er jo ikke nei, det er bare å holde opp. Ja. Og du holder opp om det er folk eller ikke, men at hvis du står på rekke og rad ved pissoar, så viser du hvis det passer til de som står ved siden av deg. Ja. Og så er det jo da, hvis du har glemt passet, så får du ikke lov å pisse, så da kan denne blæra de eksplodere. Mm, ja, men du kan få et passet på pisset sin. Nødpiss. Jeg tror vi ser opp hverandre der, men det var veldig god. Ja, det er synd at de landet opp hverandre, altså. Jeg synes jo, fordi hvis man skal pisse på seg når man, hver gang man viser passet, som jeg sier er ytterst sjelden, kanskje to ganger i året, så reiser jeg utenfor sengen. Men det er vanskelig, for eksempel, du kommer til, hvis man har lyst til å feriere i USA, så må man ofte vise passet, for det er der liksom visum er, hvis jeg opererer med det fortsatt. Ja, og der er det veldig strengt også. Ja, og når du pisser på deg foran hun sinte svarte dame på 50, da ligger det tynt. Ja, men du merker jo ikke at du pisser på deg. Nei, men det du gjør, du går jo bare på apotek eller et eller annet sted og kjøper sånn Tena Lady eller Tena Gentleman, og så tar du på deg noe sånn bleiaktig greier, og så viser du passet ditt, og så pisser du i buksa. Eventuelt bare en liten ståltråd, hvis man har forhud da. Den skjønte ikke jeg. Ja, du tretter den igjen, rett og slett, og sånn at du blokser opp med en vann. Ja, i stedet for å gå nedverdig seg til å kjøpe Tena Lady, for det er ikke noe som heter Tena Gentleman, eller er det kanskje det? Det må jo være noe som heter Tena Gentleman. Men i hvert fall da tar du bare en ståltråd, og så tvinner du den rundt foran deg, som heter Tena-serie. Og så skal du gå på do, ikke sant? Du, ja, men jeg prøver å skape humoristiske bilder her da. Ja, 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 men det var. Det var supermorsomt. Veldig gøy, altså. Mer av det. Nei, jeg vil nok helt klart gått bare til innkjøp av nye bukser, alltid når jeg reiste for eksempel transatlantisk eller til Afrika eller Asia, eller hvor faen jeg skulle for å vise pass. Det hender jo om å vise pass også når man skal fly innad i Schengen, som jeg synes er helt hårreisende. Ja, ja. Fordi på grunn av noen terroraksjoner og sånne ting, så har det blitt litt strenge på det, men det skulle jo være passere. Kjønnsårreisende, synes jeg. Kjønnsårreisende. Det var bra! Det er mer av det. Så nei, jeg går definitivt for å pisse når jeg viser pass. Ja, det gjør jeg også det. Vet du hva, jeg synes ikke det er noe problem å gå rundt med passet på seg. Jeg tror de passene kommer til å bli mindre også. Så det jeg kan bare ha i lommeboka. Så jeg går for å vise passene til sist. Tenk når det blir plastkort, eller til slutt så blir det bare en app, vet du. Ja, ja, ja. Eller en sånn brikke du kan operere inn i. Nei, det blir ikke det, ja, det, blir ikke det. Jeg tror vi har gått bort fra den fremtidsvisjonen der, faktisk. Vi tar en låt vi nå. Ja, vi gjør det, ja. Vi skal høre Pharrell Williams, eller som du sa, Tore, så morsomt igjen. Jeg bare refererer til det, hva du sa. Tusen takk. Odd Pharrell Williamson. Dette her er Happy. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søk problem til? Nei, fy faen. Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! Dilemmas! I radioresepsjonen. Hei! Det var Pharrell Williams med Happy, og så sa vi på humoristisk vis Odd Pharrell Williamson. Ja, jeg synes det var morsomt det. Ja, det var morsomt. Det var det. Vi skal ta noen flere dilemmaer. Vi og jeg kommer med et her fra en som heter Kristoffer Nettbuss. Hei, Nettbuss. Og han sier her, hei Bjørte, Tore og Steinar. Hei, hei, tilbake. Hei, Kristoffer. Dilemma til dere, alltid chugge eller alltid sippe? Da, chugge for noe. Chugge er da også belme alt det du drikker. Oh, ja, sånn, ja. Chugge B. Ja, chugge B. Ja. Altså du styrter det liksom. Ja. Om det er øl eller saft eller jus eller hva det måtte være, ja, så skal du styrte det. Eller alltid sippe til det. Altså ta bitte små slurker sånn at du kanskje bruker et kvarter da, på å tømme et vanlig glass melk for eksempel. Ja, for det der siste der er jo litt sånn, har du tid til liksom å ta et helt glass melk, eller hva det måtte være? Det handler ikke litt mer om at du altså, må ikke bruke kvarter, nei, men at du da, men... på en måte, det er en sånn sippekultur, hvis man kan si det på den måten. Og er det det, ja? Nei, altså, å tilhøre en sippekultur, for jeg ja, er jo en, for å gjøre det litt klarere da, jeg vil jo gjerne være et sipper, ja, men jeg er en belmer, fordi jeg klarer ikke å kontrollere meg. Og det er særlig hvis det er gode drikker involvert, og det kan være øl, det kan være vin, det kan være brennevin, det kan være saft, det kan være melk, alt som er godt, ja, synes jeg. Og da har jeg det med å gjøre det i to slurker i stedet for å bare ta sånne småsips som jeg egentlig vil. Fordi det er litt sånn, alle på en måte drikker med en eller annen smakstilsetning eller som smaker noe i seg selv, skal man jo helst sippe til, for det er jo smaken man er ute etter. Om det værer seg saft eller melk eller vin, så er det jo for å nyte smaken av det. For det er godt, mens vann kan man jo belme, det er ikke så farlig, for det er bare for å slukke tørsten. Ja.
Den eneste gangen jeg klarer det til en viss grad er når jeg drikker vin, men det jeg gjør da at jeg tar utrolig mange sipper fort etter hverandre for bare å holde meg innenfor regelverket. Man blir liksom litt sånn for ivrig, jeg også merker det på meg selv. Jeg vet ikke hvordan det er med deg, Bjørn. Jo, jeg er nok litt, jeg drikker ganske fort men og det værer seg vann, det værer seg saft også. Det værer seg champagne. Det var champagne, absolutt. Hvor, men da drikker du store slurker, ikke? Ja, jeg tar nok en annen nei, jeg tar nok 5-6 store slurker og så kan jeg med champagne for å slukke tørsten. Hvor mange slurker tar du på et champagneglass? For det er jo et to kjefts drikk liksom. Ja, men jeg er nok oppe i 4 da. Ja, jeg er nok oppe i 4-5 på et glass champagne. Og det er fordi samfunnet rundt deg ønsker at du skal moderere deg. Absolutt, absolutt. Bare, i hvert fall det første glasset med champagne når du kommer inn på Moka, det bøtter jo egentlig. Ja, det går fort, det går fort. Men så pleier jeg utover kvelden gå over til snitt, for at det skal vises snitt med øl, snitt med øl, ja. For at det ikke skal virke som jeg drikker så alkes, ja. Ja. Men det er deilig på mange måter. Få tidsnitt, masse snitt! Men de går fort, det er altså. Ja, det er små, det er når jeg vet at jeg skal drikke øl, la oss si det er ettermiddag, jeg er på vei hjem fra jobben, og så vet jeg at om to timer, altså klokka 7, da skal jeg drikke øl. Altså den timen, siste timen der, altså fra 6 til 7, da blir jeg alkis. Da tenker jeg, nå må jeg ha den ølen snart. Ja, og får, da, du driver med den timen, hvorfor kan du ikke bare begynne? Nei, for jeg har ikke øl. Nei, stopp, det er en situasjon der jeg ikke har øl, men jeg gleder meg til den øl. Jeg skal kjøre et sted og så drikke øl, for eksempel til hytta eller noe sånt. Ja. Og da gleder jeg meg. Og det, altså, minuttene opp mot den der til jeg får bestilt den ølen, det er helt fantastisk. Og når jeg får øl da kan jeg drikke en halv liter på en, altså 2-3 svære slurker. Og det synes jeg du skal fortsette med, for det er ikke noen grunn til det er ikke sånn at hvis du begynner å drikke kjempestore slurker, så fortsetter man med det. Nei. Hvis man belmer den første ølen i to driks, så er det ikke sånn at du gjør det med den andre, for da har du, liksom, da har du fått det første skuddet. Men her er vi jo presset opp i et hjørne, at vi må gjøre anten det ene, bælming, som dere kaller det, hele tiden, på alle glass, utover kvelden også. Eller sippe. Jeg skal prøve å moderere meg og gå for sipping. Jeg går for sipping selv, Steiner. Jeg har bare gått av å sippe litt mer. Alle har gått av å sippe litt mer. Det var godt sagt. Dette skal inn i evigheten. La meg ta en annen innsendelse som kommer fra Ayla og 3A. Hei, Ayla. Hun 3A, skriver, altså tredje klasse. Det står Ayla og 3A. Det kan jo være et slangnavn for en annen kriminell eller noe sånt. Hun skriver, ville du blitt pisket 100 ganger en dag, eller en gang hver dag i 100 dager? Det er litt sånn Iran-dilemma, for å si det på den måten, eller sånn Saudi-Arabia, eller hvor de driver med fisker. Så piskerne i Iran er sånn her, faen, hva skal vi piske 100 ganger i dag? Skal vi ta en hver dag? Men kan vi være enige om, snakker vi har pisket 100 ganger, så snakker vi om 100 slag, da. Det er 100 piskeslag. Men det er piskeslag, ja. Ærlig talt, hvor vondt er det? Jeg tror det er supervondt. Ja, men ryggen er på en måte det stedet, hvis noen skal slå meg med noe som helst, så er det ryggen der jeg helst vil slå. Brystet er ikke noe alternativ. Ikke fjes og hode, kanskje armene da, men ikke lårene, tror jeg også er veldig vondt. Men det var jo, jeg lurer på om det var iraner, eller, ja, det var vel en iransk dame som... Nei, som ble sendt ut av Norge, og hun sa hun var var forfulgt, og så sendte Norge henne ut, og så ble hun piska, og så kom hun tilbake. Hun ble sendt ut av Norge for hun var forfulgt, men det var forfulgt, altså. Det var ikke forfulgt her heller, men hun ble... Nei, forfulgt, ja, forfulgt, ja. Jeg tror du mente at det var fulgt i Norge. Nei, hun var forfulgt. Ja, det var mange flere. Mange flere, ja. Og da ble hun sendt ut, og så ble hun pisket, og så kom hun igjen til Norge, og så ville hun vel søke noe erstatning. Og da viste hun ryggen sin, og den var ganske arrete. Jo, men det er ikke sånn at arr er lik smerte. Altså, nei, jeg er helt enig. Men det er selvfølgelig i tillegg til at det gjør sannsynligvis ganske vondt, men jeg tror ikke det gjør så vondt som det høres ut når man da, å herregud, 100 piskeslag, det er jævla vondt liksom, men det er ikke så ille. Men jeg mener nesten at den nedverdigelsen av å bli pisket, det er det. Kanskje det er en større smerte. Ja, men det tror jeg det. Det er folk står og ser på, og det kjemper masse folk ler, på torget. Og drikker pils. Ja, hvis man skulle slenge på et litt ekstra dilemma her, ville du blitt pisset på, eller pisket i Iran da? Ja, pisset på en gang, eller pisket? Pisset på ryggen på torget på ryggen. I Teheran. Pisset på ryggen. Ja, jeg skjønner, jeg ser det. Og det er bare litt sånn deilig. Åh, det var varmt. Ja, det blir for deilig nesten. Det er rett fra en, altså, ikke bøddelen, men han som egentlig skulle piske deg, han tisser på deg stedet. Ja, det er egentlig det jeg mener, at han har på seg finlandshette, som er helt ordentlig dekket til, da. Ikke bare, men det er ikke sånn, det er ikke laget av ull, liksom. Nei. Det er sånn lettere enn for det klimaet. Det må jo være da et eller annet bøddelklesfirma som lager bøddelklær. Selvfølgelig, selvfølgelig.
liten butikk. Ja, da tipper jeg at du, da får du litt sånn stor klubbe eller en pisk og litt sånn giljotin. I butikken, ja. Ja, butikken, ja. At det er sånn, ja, at du har både klær og instrumenter til å torturere med. Ja, men nå er det vel mye sånn, det er jo bare selve galgen som skal over huet eller noe sånt, og det er ikke så mye jobb bøddelen gjør lenger. Men de selger jo mer sånn ekstra ting, altså, kanskje de har lightere der og sånn, ikke sant? Bøddelighter? Ja, men kanskje de selger litt kioskvarer også. Jeg tror det er på en måte Army Shop, jeg, som selger bøddelklær og sånn i Norge, hvis du skal ha tak i Norge. Ja, hvis du skal ha i Norge. Men de har kjøpt leddermenn der og sånn, ikke sant? Ja, ja, men at de sier sånn, vi har ikke bøddelklær inne, men vi kan skaffe det fra vår leverandør i Iran. Og så vil jeg gjerne ha sånn en galgenøkkelknippe som kan, nøkkelring. Ja, men da kan du kan egentlig bare bruke sånne sigarkutter til det. Ja, det var jo kjempebra. Nei, unnskyld, jeg mente gelotin, Anna. Blande gelotin og galge. Sorry, det skjer i Iran hele tiden, si. Jeg tror nok at det er veldig mye org, som du pleier å si, Steiner. Ja. Må bli pisket hver dag i 100 dager. Mm. Og jeg tror også at jeg... Må du møte ned på plassen der hver dag? Ja, ned på plassen i Iran. Jeg hadde egentlig bare tenkt å være i Iran en lang helg. Iranplass nummer 1. Ja. Og da Teheran, midt i Teheran. Teheranplass. Så jeg går... Eller kafferan. Det holder ikke for meg i dag, altså. I dag har jeg tenkt at jeg forventet litt mer. Det tok litt tid for meg, altså. Men det, var det ferdig å snakke? Du har sagt masse bra. Nei, det blir for mye org å dra ned 100 dager. Jeg tar alle piskeslagene på en dag og ferdig med det. Men stod det at det måtte være Iran, ja? Nei, men Steiner, jeg bare sier en ting. Og til Tore. Og det er at jeg tror at du ødelegger ryggen din permanent hvis du blir pisket med 100 piskeslag en gang. Derfor tror jeg at ryggen din har bedre av å bli pisket en gang i 100 dager. Jeg er ikke så sikker. Når skal det første piskeslaget gro, mener du? Nei, men i løpet av natten, hvis det ikke er... Nå må du holde opp! Et piskeslag gror vel ikke over natten? Men det kommer jo på hva du pisker med, da. Ja, det tror jeg også. Ja, men dette er ordentlig piskeslag. Ja, men det er lærepisker. Hva slags pisk er det? Skikkelig god lærepisk. Ja, men du går på YouTube og ser de blir pisket med sånne pinner, eller hva det er for noe. Ja, ok, kanskje pinner, men de arrene er jo så skjære. Men pinner, er ikke det pinning, det da? Det er pinning, selvfølgelig. Men det er ikke alle piskeslag, tror jeg, som river puden. Nei, det tror jeg treffer jævlig bra. Ja, og så tror jeg du treffer opp på samme sted by accident flere ganger. Men det er sånn, hvis bøddelen bommer, får han en ny sjanse, eller er det piskeslaget tatt da? Det er piskeslaget tatt. Okay. Det er sånn, i følge bøddel... Bøddelen bommer høres ut som en sånn låt fra John Doe. Bøddelen bommer, ikke sant? Bøddelen bommer. Du har jo alliterasjon, og du har det sterke bildet. Og... Nei, egentlig jævla bra. Ja. Ok, så vi går for... Jeg går for å ta alle 100 piskeslagene på en dag? Jeg går for et slag hver dag i 100 dager. Da må du ned dit, vet du, hver dag. Hver dag står du på torget. Nei, jeg regner med at de kan komme opp her på NRK. Nei, sånn så går jeg på kontoret og pisker med gangen. La han få lov til det, hvis han vil det. Du vil forstyrre oss. Jeg må stikke en tur, jeg skal få piskeslaget mitt nå. Nei, ja, dere kan få underholdning hvis dere vil at de bare... Jeg vil ikke se deg bli slått, det er mine beste venner. Herregud, det er det verste jeg har hørt. Tror jeg vil se deg bli pisket, Bjørte? Unnskyld, Steine. Takk. Nå tar vi en låt, ass. Det vil, ass. Dette her er Big Red Machine. I won't run from it. Med all respekt. Vi blir jo ofte, innbiller jeg meg, omtalt som radioens svar på The Beatles. Ja, 100%. Det er det vi kaller oss her på NRK-husets Beatles. Ikke sant? Går de. NRK's Beatles, sier de når vi går gjennom kantina. Med det? NRK's cockroaches? Han er enig av The Beatles i front hele, men det er helt normalt. For der har du NRK's Beatles. Dette er Abu Bakar Hussein, Anders Nilsen, Galvan Mehidi, Sandeep Singh. Med all respekt. Hver lørdag klokka 13. På NRK P13. NRK P13. Ja, det var tegneserieorkestret Gorillaz sammen med Del Da Funky Homo Sapien, og låta heter Clint Eastwood. Og tror du vi klarer å gå videre uten å snakke noe om Clint Eastwood nå, gutter? Nei, det er veldig fristende. Det er veldig... La oss prøve. Ja, vi prøver. Okay. La oss heller snakke om Rocky. Nå tenkte jeg på Dirty Harry, og så gikk jeg videre til andre kjente filmkarakterer. Ja, Rocky, det jeg liker best med Rocky er jo når han skal slåss mot russeren, for da bruker han på en måte naturlige treningsmetoder, som å løpe i snøen, bære ved og bo på en hytte hvor det er kaldt. Ja. Han bærer vel sågar en svær tømmerstokk. Ja, han gjør det. Og jeg synes den løsnøløpingen tror jeg er veldig bra for kondisjonen. Det er skikkelig høyoktantrening. Jeg tror på at han russeren også trener bra, ja.
selv om man har masse sånne elektroder og sånn festet i kroppen jo, på men... løpet på tredjemølle. Jeg synes det virker rålet også. Er du ikke litt enig at den høyteknologiske varianten og den litt kalde stilen som han har, i tillegg til det at han ikke er så lett på fot som det Rocky er kanskje grunnen til at han ikke klarer å slå? Jo, kanskje. Men jeg, ja, nei, jeg, ja, nei, umulig, du har rett i det. Jeg synes også det er et rart symbol på den tiden filmen ble laget i, som var vel under den kalde krigen, så vidt jeg kan huske. Ja, det huske. Var det absolutt. Ja. At Russland, at USA som lagde filmen... Sovjet var det vel så bra. Sovjet, at USA som lagde filmen ønsket å framstille Sovjet som den høyteknologiske mesteren, mens de var på en måte back to nature og trene med å løpe i snøen og sånn, når de egentlig skulle burde vise, vært en maktdemonstrasjon som viste det motsatte. Ja, men er det ikke det at de driver ikke med litt sånn dop og sprøyter og sånne greier. Ja. Ja, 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 det lurer på om det er litt sånn derfor at alt er litt sånn teknologisk. Men nå, dette husker jeg ikke så godt. Jeg husker men ikke det helt. Det er Rocky som vinner. Det vil ikke spoile Rocky. Vi vinner hver gang. Spoiler vi hele Rocky. Jeg tror nok hvis jeg hadde vært barn og sagt sånn, det finnes seks filmer om Rocky, så tror jeg nok jeg egentlig burde ha skjønt at han kommer til å vinne. Men det er vel russeren som dreper han treneren hans, så er det ikke han svarte med Barton. Apollo Creed. Ja, wow. Tusen takk. Men hva er disse Creed-filmene, er det han, Rocky som spiller trener der, eller det er noen boksegreier der også? Shit, nå begynner jeg å snakke om noe som jeg ikke har peilet på. Nei, Creed, jeg har så vidt hørt om det, men jeg husker jo Creed som trener nå. Vi kan ikke gå inn og begynne å snakke om noe som vi ikke vet noe om. Er du som ville at vi ikke skulle snakke om Clint Eastwood, som egentlig hadde masse noe å si om? Nei, men da, Bjørte, du kan ikke begynne å snakke om Creed og si, hva med Creed-filmene? Jeg vet egentlig ingenting om Creed. Nei, men jeg tenkte, Tore, hvis det er så mye, så tenkte jeg kanskje, jeg tok bare en sjanse. For meg personlig ville det vært mye bedre å begynne å snakke om Clint Eastwood. Det er så typisk, bare fordi en sang heter Clint Eastwood, så ja, Clint Eastwood, ja, Dirty Harry, det var litt av noen filmer, og hadde svær Magnum, pang, pang, pang. Men likevel så skal det vel være sagt at vi har spilt Clint Eastwood med Gorillaz og Del the Funky Homo Sapiens mange ganger, og vi har vel aldri snakket om Clint Eastwood som følge av det, så vidt jeg kan huske. Vi fikk gjort det litt grann nå, da, men det handler mest om Rocky. Jeg er veldig glad i Gran Torino, hvor han står på trammen der. Og er så liker fremmed. Du den? Jeg liker den litt, for den er så enkel i all sin enkelhet. American Sniper liker jeg veldig godt, men jeg synes det er gøy i Gran Torino at Clint Eastwood spiller en gammel... Der er han jo regissør, da. Ja. Det er han regissør, men han er jo regissør i Gran Torino også, bare at han spiller en rolle. Ja, det er helt riktig. Men der blir han så sur, for det er noen gulinger som flytter inn ved siden av han. Og så blir han glad i det til slutt. Han blir kjempeglad i de gulingene. Han blir glad i gult. Ja, men jeg liker en av de liker best, det er den Unforgiven, som han både spiller og regisserer. Ja, er det med den gjengen? Nei, The Unforgiven, det er jo den cowboy-filmen. Ja, den likte ikke. Med Richard Harris og Fisson, det synes jeg. Ja, den er fantastisk. Men jeg liker jo også Good, Bad, Ugly. Neida, det er bare kødder. Den er bare for å brife. Det er ganske kjedelig. Vet du hva? Nå skal vi gå videre. Vi skal starte til stavmikseren. Jeg har mikset sammen tre ingredienser hjemme på kjøkkenet mitt i dag tidlig. Home Edition. Og før vi går til stavmikseren, så skal vi høre Fay Vilhagen. Dette her er New Again. Radioresepsjons stavmikser. Ja. Det er tid for stavmikseren igjen. Ja, det er torsdag, hvis du lurte på det. Og jeg har mikset sammen tre ingredienser på kjøkkenbenken min hjemme i dag morges før jeg dro på arbeidet. Er det noe køde? Det er ikke på en måte. En av ingrediensene er litt... Nei, det er ikke noe køde, det er ikke noe sammenhengende køde. Det er ikke noe med jul å gjøre eller noe sånt heller. Det er ikke noe julingrediens. Så er det noe feil? Nei, det er ikke det. Ja, hvis det er bare julingrediens, så kan du ikke juge. Du kan ikke juge og si at det ikke er en køde. De er ikke tillatt. Det er ikke en kode. Det er ikke en kode. Nei, nettopp. Alle ingrediensene er hentet fra området rundt kjøkkenøya mi. Okay. Ja, nettopp. Er det noe som gror alt i Norge? Om det er noen som gror alt i Norge? Nei, det tror jeg ikke. Det vet jeg ikke. Det er for vanskelig for meg å vite. Ja, så det er ikke norske råvarer. Hvis Norge hadde vært helt isolert... Kanskje dere skal gå ut, skal jeg fortelle litt om det? Ja, det var sikkert gjort det. Ja. Ta med nøkkelkort. Ja. Ah, shit. Ah, hva faen? Det var vond lyd. Vi drev med det før. Det var gøy sist. Det var ikke gøy nå. Ok. I dagens mix har jeg blandet sammen kokosmakroner,
kokosmakroner sånn fra Bertas. Jeg husker ikke helt, jeg tror ikke kokosmakroner, men det er det som er liksom kokosmakroner, kanskje det er en beskyttet titel. Rød chili og Ringnes pils. Kokosmakroner, rød chili og Ringnes pils. Da kan dere komme inn! Ja, så bra, så bra. Jeg har tre forslag. Ja, hva er det? Eplepære. Nei da. Det var... Oi! Ja, da må jeg nesten be om en, et svar her. Skal vi se. Oi, det, vet du hva? Det ser litt sånn, kjøttdeigsaus-aktig ut. Jeg tror ikke dette nødvendigvis skal være så godt, altså. Bretagne? Åh, shit, det lukta dritt. Det var ekkelt, da. De tre ingrediensene er gode ingredienser på hver sin kant. Jeg sier det lukter, ja. Akkurat som da vi bestilte pizza til speideren fra MacAndrews på Høgto. Sånn lukter det. Åh, jeg gjør det, for jeg lukter det. Ja, ja, ja. Jeg har ikke lukta på den selv, jeg. Akkurat som MacAndrews, som var en lokal pizzakjede. Ja. Hæ? Lukker det litt rart? Hæ? Jeg fikk akkurat den samme viben. Nei, så køy. Eller gøy. Det lukter som den bunnen til MacAndrews. Men hva er det? Men hva, ja, hadde dere MacAndrews på Randaberg? Eller? Nei, det hadde vi ikke. Okay. Har du hørt om MacAndrews? Jeg har aldri hørt om det før. Er det noen der ute som har hørt om MacAndrews? De har pizza bak... Bare Tore og jeg som har hørt om MacAndrews. Må vi ha sagt at de har pizza bakom på Randaberg, for det pleier mor og far min av og til å gå og kjøpe. Det er ganske ny skjø. Går eller kjører de egentlig? Jeg tror de går. De går og kjøper pizza? Nei, de bor midt i sentrum. Altså en blokkleilighet, eller hva er det? Nei, ikke blokk, det er en sånn sånn treetasjes. Det har alltid tenkt at hvis jeg skal bo på landet, som Randaberg er en del av, det vil jeg bare, selv om det kanskje er en gård under varme by, så er det på landet, og da har jeg tenkt, da skal jeg ha råd til å bo i hus. Hvorfor bor du ikke i hus? Ja, jeg blir så gammel at du blir lei av huset. Jeg blir gammel at så mye jeg holder styr på. Ja, vet du hva? Gode argumenter. Ja, takk, takk. Hva, du drikker det, Tore? Ja, det er veldig kornete. Det er litt kornete. Okay. Men skyld meg, ja. Okay. Er det mer, eller? Er det, søtt, er det sterkt, er det, ja, det er vondt, er det godt? Det er ikke sterkt. Ja, det er en ganske sterk ettersmak, faktisk. Ja. Nei, det er ikke det. Jo, det er det. Nei. Okay. Ikke er... lage sånn dårlig stemning rett for jul, da. Ja. Men se der, for det, når jeg drakk det, da skjønte jeg hva den ene ingrediensen er. Og gjorde du det? Nei, skyt meg, gjorde du? Ja, det, jeg skjønte hva den ene ingrediensen var, det sa jeg jo. Tidligere nevnt IRR. Hvorfor skal du være så ekkel? Jeg, vet du hva, jeg ser når det ligger liksom på siden av koppen der, ja. Så ser du når jeg kan liksom se hva det er. Der kommer det litt sterkhet. Nå kommer det sterkhet. Okay. Okay. Nå kommer det sterkhet der. Okay. Men er dette her blitt så rasert, dere må si, eller blitt så kronete på grunn av stavmiksen, eller er noe av det ganske sånn kronetaktig? Noe av det er ganske kornetaktig. Jeg skjønner ikke hva det er som renner. Altså, hva er det våte? Ja, hva er det våte? Ja, det tror jeg vet. Er det det vanskeligste, synes du? Kanskje det er den ingrediensen som har minst smak, kanskje? Skal jeg si hva som er problemet med det våte? Du får ikke ut den partikkelingrediensen, sånn at du får smakt ordentlig på det våte. Nettopp. Det er et jævlig stort problem. Det er neste gang. Shit! Men jeg skjønner ikke hva det er sterkt. Neste gang jeg skal gjøre dette. Ja, ok. Ja, jeg har tre forslag. Tre forslag fra Bjørte, tre forslag fra Tore. Har vi det? Et tøyeblikk her. Ikke spatt i mikrofonen, er det grei. Ikke, vær sånn, ikke gjør det. Nei, jeg får bare prøve meg på noe. Kan vi begynne med deg da, Bjørte? Jeg skriver, eller jeg sier. Du skrevet, og du sier noe. Jeg har skrevet. Vi skriver, den skrev med... Kokosmelk, eller kokosmelk, ikke kokosmelk. Melk, ja, det er mottatt. Tore, hva smelter fra deg da? Kokos, og da er det mer kokosmasse, er vel det jeg i fremtiden. Ja, ok. Så smelter det fra deg, Bjørte? Da smelter det fra meg kokos, og da mener jeg kokosmasse. Ok, så, okay du er litt spesiell. Okay, ja, det kan være et kompliment. Du får ikke dobbelt opp hvis det er kokosmasse, for eksempel. Du får ikke få melken. Altså, nei. Men hvis de sier melk, da, hva får jeg da? Hvis de sier melk, så får du ingenting. Nei, jeg gjør ikke det. Kokosmelk er jo ikke melk. Får du hva jeg sier da? Nei. Melk. Melk, sier du. Mm. Ok, og da smelter det fra deg igjen, Bjørte. Eple. Ja, det trodde jeg jo, men det tror jeg ikke lenger. Hva tror du nå, Tore? Chili. Chili. Men en svak jævel da. Ja, da er det en svak såkalt jævel ja. Det er det altså, kanskje jeg ble godt for paprika heller. Dagens mix inneholder kokosmakroner. Åh, oh, shit! Ja, det er jo kokos litt da. Kokosmasse er jo litt innenfor. Kokosmasse er, vi stryker kokosmasse.
Er det ikke litt kokosmelk i kokos? Nei, hold opp. Du vet ikke hva det er i makronen. Det er ikke det. Jeg tror jeg er ganske sikker på at det ikke finnes kokosmelk i kokosmakronen. Er det kokosmakronen han spiser allelske Raymond? Er det det? Nei, vi ser ikke på det. Men det er du som ser på det ettermiddagstv, for du har ikke barn. Du kan se på ettermiddagstv. Ja, men jeg kan se på morgen-tv også. Går det om morgenen også? Ok, vi tilbake til listen her. Det er denne ingrediensen er Ringnespils. Ringnespils, den hadde ingen av dere. Okay. Det, fløyt, det ligner ikke på noe av det andre. Pils er jo heldig. Pils er faktisk heldig, ja. Heldig, altså. Du har ikke hatt mye av pils oppi. Det er det som er det våtene. Ja, man fikk ikke skilt pils og kokos, og det sier jeg jo det ordtaket sier. Det bruser, bruser, bruser. Ja, den siste ingrediensen, mine damer, herrer og transpersoner, som hører på radioresepsjonen i dag, skal jeg fortelle, ja, de vet jo da, men dere vet jo ikke. Dere er de eneste to som ikke vet hva den siste ingrediensen er, av alle som hører på radioresepsjonen. Det er nemlig chili. Jeg vant! Du vant! I dag! Min seier! Bjørte, nå skal jeg komme en confession her. Jeg blir provosert av sånne jubelbrøl av vinnere. Altså en dårlig vinner, synes jeg det. Nei, ja, men det som jeg... Hva synes du, Bjørte? Nei, det er ikke snakk om å gi en klem eller sånn, fy søren, synd at ikke du klarte det, takk for seg. Nei, det er bare så på at når Tore svelger hele mikrofonen, og da mener jeg han tar omtrent hele i innkjeften, så tenker jeg på alle de bakteriene og dritt som er på de mikrofonene her. Alle de P2 og P1 pluss. Satt meg ut på en eller annen måte midt i seiersrusen. Det klarte du dessverre ikke. Du kommer til å få sånn syfilis i fjeset. Ja, du får syfilis i fjeset også. Nasen din dette av, og så blir det sånn VG pluss-sak med hvordan de får nye proteser. Straffen i dag er at vi skal ta med våre fettete tomler inn rett inn på øyeeplet ditt. Ok. Vi skal knipse det ut med en liten skje. Akkurat som Sankta Lucia. Gratulerer med dagen igjen. Skal vi knipse på nesa? Ja, vi skal det. Kan jeg knipse meg fra min høyre, for jeg har et sår inni nesen. Du har vondt i kne, du har sår i nesen, ja, det er ikke lenge igjen på deg. Ja. Syfilis i kne, syfilis i nesen. Okay. Skal vi ta en låt før vi avslutter, eller? Ja. Vi gjør det. Vi skal høre Hjerteslag. Dette er Nattseileren. Håper du at to lettbeinte og gode timer sammen med oss her i radioresepsjonen. Vi snakker har du til meg? Nei. Ødela du det fine jeg skulle si til lytterne? Jeg skulle si noe fint til lytterne. Vi har i hvert fall hatt det ok moro selv her i studio. Håper det smitter over. Det er i hvert fall hensikten. Og så håper jeg at du hører på oss igjen på mandag. Vi er tilbake igjen med nye live-sendinger her i forbindelse med radioresepsjonen, som er programmet du hører på akkurat nå. Medvirkende har vært Bjørte Perl Kjøsten. Adjø. Tore Sagen. Adjø. Og jeg heter Steinar Sagen. Adjø. Last ned podcast, besøk oss på Facebook, like oss, del oss, alt det greiene der. Noe mer man trenger å si om det? Nei, jeg kommer ikke på noe mer sånn umiddelbart, altså. Lik og del. Lik og del. Lik og del. Ha det. Ha det. Radioresepsjon. NRK P13.